Hei, mitt navn Karar. Jeg jobber som PT salgscoach i Family Sports Club, og jeg tok utdannelsen i AFPT i 2015. Det smarteste med å velge den utdanningen for meg var det åpnet opp mange dører for meg. Jeg ble kjent med veldig mange mennesker i bransjen på tvers av forskjellige aktørene. Og det var veldig mange dyktige mennesker som jobbet i AFPT. Så for meg så var det nok det eneste som var det riktige. Det var å ta inn utdannelsen ved AFPT. Første dagen er liksom som første skoledag. Alle er nervøse, vet ikke hva de går til. Og så får man en connection som er helt uten like. Jeg har et av mine nærmeste venner fikk jeg via det kurset der. Så vi pleide å tulle om den gang jeg ikke jobbet som PT, at jeg betalte de pengene for å bli kjent med disse menneskene. Så kurset, nei, jeg anbefaler kurset bare for å bli rett og slett kjent med staben, AFPT-staben, og menneskene som vil melde seg på kurset med deg, rett og slett. Karar før utdanning, jeg kan mye om trening. Jeg visste at jeg var PT før jeg satt meg på skolebenken. Det sekundet, altså det første helgen var over, jeg bare, oi, så feil kan man ta i livet. man ble strippet ned og skjønte at her var det et hav jeg ikke kunne. Ta kunnskap, jeg måtte lære meg. Man higer etter så mye mer når man først er i gang og lærer alle de forskjellige metodikkene å trene på, anatomien, treningsprinsipper. Altså, det man kan i forkant, eller det man tror man kan i forkant, og det man lærer, det er to forskjellige ting. Det er rett og slett to forskjellige ting. Det jeg lærte mest av på PT-utdanningen er definitivt anatomien. Man vet jo biceps og triceps, men når man lærer funksjon, feste, så forstår man mye mer sammensatt helhet, hvordan du skal trene. Det er en magi i klasserommet. Jeg var ikke en skoleperson når jeg gikk på videregående. Kommer fra en fyr som gikk ut derifra med 2,5 i snitt. Så jeg definerte meg selv som en person som ikke kunne fullføre skoler. Klarte liksom ikke å sette meg på skolebenken. Men det øyeblikket du satt der, det øyeblikket de foreleserne begynte å snakke, det var liksom så detaljert og forståelig, forenklet for sånne som meg, som ikke hadde kanskje var så sterk på skolen. Og det samarbeidet du har med de andre studentene, det er faktisk magien. Plutselig føler du at du kan mestre noe, og dette er ditt kall, dette kan du gjøre. Foreleserne er jordnære. Det er rett og slett det første jeg vil starte med. Dette er mennesker som, spesielt hvis du er interessert i trening, som har hørt om. Det er høyt profilerte mennesker. Men når du møter dem som person, jordnære, imøtekommende, morsomme og fantastisk kunnskapsrike mennesker. For meg å jobbe og starte som PT, Det var et lite sjokk, fordi du lærer jo så veldig mye. Og du er så sulten på å ta i bruk all den kompetansen du besitter nå. Og det å begynne, det var skummelt, men det som var fint med det var vi hadde noen timer i kurset der vi skulle være PT-er for hverandre. Og det hjelper veldig på. Det gjør veien enklere å sette i gang. Du har mer forståelse når du først har fått være PT for en annen i kurset. Mennesker man trener som personlig trener er alle typer mennesker. Jeg har hatt personlige trenere som jeg har vært PT for. Jeg har hatt mennesker på 85 år jeg har vært personlig trener for, og jeg har hatt mennesker på 16 år som jeg har vært personlig for, og hele spektret imellom. Folk som går Birken, folk som ønsker å satse på styrketrening, alle. Jeg har vært i treningsbransjen nå i 9-10 år. Jobbet som resepsjonist, barnepasser, selgeleder, selger. Og tok PT-utdannelsen, som kanskje var den avgjørende faktoren i karrieren min i dag. Etter jeg tok PT og jobbet som PT og fikk det til som PT, så fikk jeg muligheten til å jobbe og bli
PT-leder. Og det å bidra til å hjelpe så mange PT-er er fryd, rett og slett. Jeg jobber i Family Sports Club. Vi har rundt 100 personlige trenere. Og jeg er med og bidrar til å støtte opp under de og hjelpe de med å lykkes med jobben de gjør. En typisk dag for meg, det består av veldig mange telefoner. Veldig mye prat med mennesker, kontakt med PT-ene. Det å være støttespiller for PT-ene, rett og slett. PT er verdens beste yrke, rett og slett fordi du ingen dag er like. Det er fleksibelt, og du bidrar til å hjelpe mennesker. Takknemlige mennesker, og du får så mange herlige folk å bli kjent med og bli glad i. Man blir aldri ferdig utlært. Aldri. Det er alltid noe mer å bygge på, alltid ny forskning, og alltid noe oppdatering. Så man må alltid være på skolebenken som PT. Man tenker ofte kanskje at en PT-utdannelse er at du blir PT. Jeg er kanskje et praktisk eksempel på at man kan bli mye mer. Så PT-utdannelse åpner opp dører og gir deg muligheten til å bli kjent med veldig mange andre mennesker. Så PT bør man... Jeg synes at man bør bli PT. For sin egen del og for karrierens skyld.